Dette en video hvor jeg, Martin, skal gå gjennom litt mine og andre læringsassistenters erfaringer som nettopp læringsassistent. Så jeg har jobbet som læringsassistent på Matric Drop-in på Universitetet i Agder i 3 år, og har opparbeidet meg litt sånn diverse erfaringer om hvordan det har vært å være det, og ta med oss litt gode tips og trikk som vi kan gi videre til de som skal ha lignende roller i fremtiden. Så først og fremst så vil vi jo ta for oss litt de her utfordringene man kan møte på underveis. Det ene er jo det her med at man har ikke noe særlig mulighet til å forberede seg. Så det kommer jo studenter innom hver dag med ulike matematiske problemer. Og du vet jo aldri hva slags problemer som du kan bli spurt om. Og det er jo en utfordring for mange, særlig da nye læringsassistenter. Og det jeg har erfart da er jo at i stedet for å se på seg selv som en allvitende foreleser som skal kunne svare på alt, så er det en veldig fin mulighet for meg som erfaren læringsassistent og student til å hjelpe da disse nye, litt ferskere studentene til å ikke bare gi svaret, men heller finne ut av hvordan vi kan finne svaret sammen. Klarer vi å finne det noe sted i læreboka? Er det noen teoremer eller noen eksempler eller noe sånt vi kan bruke for å komme videre? Så det her med ingen forberedelse er jo noe som ofte er utfordrende i starten for nye læringsassistenter. Men her gjelder det å være trygg på sin egen rolle, og heller forstå at man skal hjelpe studenten selv med å finne svar og finne ut av hvordan man kan løse problemet. Og rett og slett hjelpe til med å finne strategier. Så rett og slett da, kort summert her, finne løsningene sammen. At man er sammen om problemet, og i stedet for å bare servere svaret til studenten, så finner man ut av strategier sammen. Det både jeg og også mange eller på vårt supportsenter har opplevd, er at det hjelper å ha en erfaring som læringsassistent i spesielle emner tidligere. Så når man da er læringsassistent i et emne, så er man ofte mer forberedt. Man vet hva slags problemer man jobber med, og man får da en fin mulighet til å trygges litt inn i den rollen som en læringsassistent, hvor man slipper det her punktet med å ikke vite hva man går til, men man får da muligheten til å bli litt trygg i rollen som læringsassistent, og er da bedre rustet til å være læringsassistent når man da kommer på å møte på litt større og bredere problemer på et supportsenter. Og det viktigste punktet å kanskje ta med seg her er jo at når man jobber på et sånt supportsenter, så skal man ikke forelese, man skal ikke fortelle slik er det, men det skal være et sted der studentene kan få veiledning til å løse sine problemer, og det er rett og slett vår rolle som læringsassistenter å veilede studentene på vei mot å finne en løsning, men ikke å gi løsningen i seg selv. Så hele poenget med et sånt læringssenter vil jo da være at vi skal fostre matematisk tenkning, og vi skal fostre læring, og det kommer jo ikke i stand at vi forteller hvordan det er, men vi hjelper studentene med å finne sine metoder og sine strategier for å løse problemer. Andre erfaringer vi har hatt med vårt drop-in, som er vårt supportsenter, det er at vi har lagt stor vekt på at drop-in det skal være en sosial arena. Så det mantra her er jo det vi har gått ut ifra. Tenker at for at man skal kunne lære, og for at vi skal kunne fostre god læring, så er det viktig at studentene også trives i den situasjonen de er i. Så om du trives på skolen, så er det mye større sjanse for at du også lærer noe mens du er der. Så vi har bygget inn for at det skal være en god og trygg sosial arena. Blant annet at vi har hatt veldig mye fokus på dette med menneskemøtekompetanse. Det handler om hvordan vi kan møte mennesker, møte studenter som er i en litt fremme situasjon. Hvordan møte nye mennesker, hvordan bli trygg på oss selv, hvordan bli trygg på hverandre, og hvordan studentene skal bli trygge på oss som læringsassistenter. Og rett og slett da fostre for å få en god sosial arena der det legges til rette for god læring. Så rett og slett bygge et trygt sosialt miljø der det er lov å prate sammen. Det oppfordres til at studenter skal jobbe sammen, skal kunne være ærlige med hverandre. Også det her med å bygge et litt sånt hyggelig fysisk miljø. Åpne sitteplasser, gruppebord. Vi har også hatt litt enkel servering av kaffe og te, for å liksom fostre den her sosiale arena som vi tror legger til rette for god læring. Og så
Kort til slutt så vil vi så vil jeg presentere noen erfaringer som jeg og jeg tror mange andre som meg kommer til å ta med oss videre. Og det jo at det med å jobbe på et supportsenter, det gjør at man lærer en ganske spesiell form for problemløsning som man ikke får så veldig mange andre steder. Man møter på ganske nye og ulike problemer hver dag, og det handler om å rett og slett finne ut av hvordan man kan løse de, både for seg selv og også sammen med studentene. Så man utvikler en ganske bred kompetanse i problemløsning og en ganske unik form for problemløsning. Og det her går jo på det her med at man skal hele tiden tilpasse seg situasjonen og overvinne, så man møter gjerne, kan gjerne møte på matematiske problemer som man ikke er så kjent med, eller som man ikke vet helt hvordan man skal løse. Men det handler om å tilpasse situasjonen og finne ut av hvordan vi kan, gjerne sammen med studenten, overvinne denne situasjonen. Så vil jeg også si at det å jobbe på et sånt supportsenter gjør også at du får en helt unik forståelse av læring, hvordan læring fungerer og hva som fostrer god læring. Og du får også en veldig god forståelse av personer som lærer, og også ulikheten blant alle personene som lærer. På et supportsenter så møter du gjerne, møter du 10 mennesker, så møter du også 10 forskjellige måter å lære på, og man lærer ganske mye om nettopp læring av å jobbe på et slikt supportsenter.